Selv om jeg kritisk til at rasisme skal bekjempes I særlige organisasjoner, fordi det gode grunner, gode argumenter for å si at det antirasistiske arbeidet I en del sammenhenger kan bidra til økt polarisering, mener jeg ikke at organisasjoner som antirasistisk senter ikke bør fortsette arbeidet mot rasisme. Organisasjonen bør imidlertid gå ut bredere og rette blikket også mot minoritetsgruppene, og I langt høyere grad enn I dag gjøre to ting. En, øve kritikk mot intolerante holdninger og brudd på menneskerettigheten uansett hvor det forekommer. Og to, konsentrere interessen om individnivå og ikke så mye om gruppenivået.